Jeg skal nå vise deg hvordan du kobler opp din Telia-boks. Alle kabler du trenger ligger i boksen, så følg med. Det er 3 måter å koble til boksen. Den kan kobles til TV-uttak, nettverksuttak eller hjemmesentral. Bruker du TV-uttak, så har du en sånn en på veggen. Da er det denne antennekabelen du trenger, og den finner du i boksen. Denne enden skal skrus inn i Telia-boksen her. Den andre enden fester du i antenneuttaket på veggen, sånn. Nå har du TV-signalet på plass. For å få mest mulig ut av boksen din med alt av strømmemuligheter, så kobler du denne medfølgende nettverkskabel inn i boksen der det står Ethernet. Den andre enden kobler du til modemet eller routeren din. Her. Sitter som et skudd. Så var det de 2 andre tilkoblingsmulighetene. Hjemmesentral og nettverksuttak. Nettverksuttak først. Da så kobler du nettverkskabel inn i Telia-boksen der hvor det står Ethernet. Og den andre enden kobler du inn i nettverksuttaket du har på veggen. Sånn. Har du hjemmesentral, så kobler du nettverkskabel i boksen. Og den andre enden i hjemmesentralens LAN-port. Uansett hvilken av disse 3 metodene du har valgt, så er du nå klar for å koble til TV-en din. Da skal du bruke denne medfølgende HDMI-kabelen. Den ene enden skal inn i TV-en, og den andre enden skal inn i boksen her. Nå er vi straks i mål. Bare en siste kabel. Vi må ha strøm, så inn i boksen her, og den andre enden inn i veggen. På TV-en din så skal du nå få opp signal fra boksen. Hvis ikke, så kan du sjekke om du har valgt riktig HDMI-inngang på TV-ens fjernkontroll. Det gjør du som oftest ved å trykke på en knapp som ser slik ut. Nå kan du bare sette inn batteriene i Telia-fjernkontrollen og følge instruksjonene du får opp på TV-skjermen. Lykke til! Jeg håper du fikk svar på det du lurte på. Abonner på kanalen vår for flere tips og triks.